en eller annen merkelig grunn så har jeg følt på til dere at det er hele natta. Hæ? Oh, ja, vi har det. Yes. Er gøy da? Nei, jeg kjenner at det var jeg gliste. Bråker og lager lys. Ja, ja. NATO laget er samlet, og vi faen, det er bare klær! Ja, ja, ja.